God torsdag. Her er Big Dipper med en rekke nyheter som slippes i morgen. I morgen, kjempeslippdag, men vi har andre planer. Ingen andre enn Norge som feirer 17. mai, så i utlandet så slipper de blant annet en plate med Nick Love og Lost Straightjackets. Jeg tror det er bra. Ja, garantert dødsbra. Røffere enn før. Og her er Lucet. Det er en kanadisk sing-songwriter med litt soul-elementer. Og disse gutta driver ikke med death metal, men med life metal. Sønn. D-White, han vet du noe om. D-White. Vi måtte importere, måtte skaffe D-White på grunn av voldsom etterspørsel. Sjekk ut, Dan Auerbach har fingra i dette også. En reutgivelse med Le Réalisé de Nudes. De er verdens tyngste band. Verdens tyngste band. Saint Vitus, de er også verdens tyngste band. Disse gutta liker jeg da. Dette er Huey Lewis and the News. Hvor lenge er det siden Sports kom ut nå? Hvor mange låter fra Sports er egentlig på kollekten? Ja, det må vi ta senere. Nå må vi ta senere. Nå er vi videre til Too Slow to Disco, som er en fantastisk samleplatteserie. Nå i Frankrike. Ja, det er veldig bra sagt. Jimmy Vaughan. Oi! Hørte jeg noen si Jimmy Vaughan? Hørte vi Jimmy Vaughan? Ikke så ofte det som gikk av seg. Her er sanger. Fabulous Thunderbirds, vår mann i R&B. Nydelig. Ja, bra. Hva er dette for noe, Erik? En mer promogreie med demogreie med Bobby. Alle må ha den. Alle må også ha den picture-disken her, selvsagt. Den blir sjelden. Skal vi se her da? Head and the Heart. Dette husker jeg ikke helt hva det er for noe, men det er greit. Den har jeg sett allerede. Ronny Lane samlehjelpe. Alle må ha alt med Ronny. Esperanza Spalding i platte. Full of hell. Come Truce Persuasion System. Her trengs det overtalelse til. Alex LaHaye. Bobby og Rosa. Dette er en finsk soul-platte, tror jeg. Nei, Bobby og Rosa. Ja, det er en finsk soul-platte, ja. Si så mye om den. Readjusting. Olden Yolk. Det er folkrock. Litt sånn som det er her nå. Interpol, A Fine Mess. Punk fra USA, American Sharks. Og for Beatles-fans, siste sjeldne utgaven til McCartney, Egypt Station. Kjøp. The Heavy, ny platte. Den tilsynelatende er signert, men det er sikkert bare fake. Selveste Uffe er her igjen. Nytt studioalbum. Brad Mello. Finding Gabriel, fine saker. Kritikerfavorittene i Rammstein er ute med en ny platte. Tenn et en fyrstikk for dem. Den tenner et lys for de som ikke skal ha den platta. Endless Boogies to første platter, samlet på én. Dette er kjempevanskelig å få tak i den originalt. Er rock i sin eneste form. Dette er ikke rock, det er The National. Men til enighet så er det lett å finne her. Ja, easy to find. Og så kommer den i tre utgaver. Her hadde vi bare to. Alright. Til slutt da, Erik. Er det her noe du kunne tenke deg å sette tenna i helgen? Ja, absolutt. Trafikk foran morgen. Ok. Ja, så var det bare en ting til vi skulle si da. I og med at butikken vår er stengt i morgen. Gå inn på BigDipper.no. Bestill disse platene. Velg hente hos Big Dipper. Så kan du hente dem på lørdag for eksempel. Da har vi åpent. Veldig mange som gjør det. Her er for eksempel noen som skal få hente Mozart på platten sine på lørdag. Eller i dag. Eller i dag. Ha en fin 17. mai. Hva sier du, Jakob? Jo, jeg sier ha en fin 17. mai. Hot chip handenett. Hot chip handenett. Nei. Ja, takk for det.